Nå er det mange barn som er på flukt. Fra Ukraina, men også fra andre steder i verden. Og det er så utrolig viktig at vi husker på at barns rettigheter, de opphører ikke i en krisesituasjon. Og barn på flukt, de har rett til å få hjelp og få beskyttelse. Og de har også rett til å få de samme rettighetene som barna i det landet de kommer til har, uten diskriminering. Og vi har alle et ansvar når barn, som har måttet forlate alt de kjenner, alt det som er trygt, når de kommer til våres kommune og til våres nabolag. Da må vi passe på at de får det de trenger, og ikke minst også det de har rett til. Med opplæring, med helsetilbud, fritidsaktiviteter, trygghet, beskyttelse. Og så må vi heller ikke glemme den utrolige viktige rettigheten de har, nemlig retten til å leke. For det vet vi at det er kjempeviktig for barn med tøffe opplevelser bak seg. Så gjør det du kan for at de barna som kommer til din kommune blir tatt godt imot. Enten du jobber i kommunen, i skolen, i en barnehage, om du er med i et idrettslag, er med i en fritidsklubb, eller om du plutselig får nye naboer. For det kan bety en stor forskjell i et barns liv.